Og så blir jeg spurt å tenke større perspektiv fra et popper i forhold til en humant perspektiv. Så det vi vet at det finnes sammenheng mellom popper og diabetes, men også andre metaboliske sykdommer. Det er ca. 30 cross-sectional humane studier som er publisert. Og så har vi de siste årene gjort en del prospektivstudier som viser også en link mellom popper og diabetes. Så nå skal jeg bare vise 2 artikler her, som ble publisert i fjor, eller 2 år siden. Så det er en finsk studie som viser en dobbel så stor risiko til utvikling for type 2 diabetes, hvis man er eksponert for klororganisk pesticid og PCB 153. Og så jeg tok den artikkelen i USA som viser at lave dose, ikke særlig høy, veldig lave dose av pesticid og så PCB kan gi fedme, dyslipidemia, insulinresistens. Og så har vi den årsak-effekt som vi har funnet, hvor vi viser at eksponering for popper gir insulinresistens hos rotter, mus og cellemodeller. Og man har også funnet det samme i zebrafisk. Men hva med våre studier om oppdrettslaksfilet? Så det første som jeg vil si at å dra konklusjonen fra dyr direkte over mennesker er alltid vanskelig. Det er det. Men det betyr ikke at man må lukke øynene for resultatene som man har funnet hos dyr. Så det som skjedde i vår musforsøk, hvor man ga oppdrettslaksfilet, at disse musene som utviklet insulinresistens og fedme og andre metaboliske forstyrrelser, de hadde spist totalt en mengde av oppdrettslaksfilet på ca. 180 gram. Så 180 gram, det er ikke mye. Det er 2 laksporsjoner, cirka. Men det er klart at musene er ganske små, i hvert fall i forhold til oss mennesker. Så den mengde er egentlig ganske mye for dem. Så en annen beregning som er gjort her, tar hensyn til musens vekt, og så fôringsperiode, fordi den var også ikke lang, egentlig, 56 dager. Så da, basert fra disse faktorer, en voksen på 70 kilo, som spiser ca. 250 gram laks per uke, må gjøre det fra at han eller hun er 7 år gammel til 44 år gammel. Så etter den perioden, så det vil si 24 år, da har man fått i seg like så mye laks som musene fikk. Og hvis vi starter litt tidligere, når vi er barn eller ungdom, det vil si at man må starte å spise laks, 250 gram laks per uke, fra at man er 6 år til 19 år gammel. Det er litt kortere periode, fordi det er den vekt som er en faktor her. Så barn og ungdom, de veier litt mindre enn voksen. Så derfor er perioden litt kortere.
Så det klart at vi snakker om mange år og lang periode, men samtidig det ikke en urealistisk periode. Her snakker vi ikke om 100 eller 200 år, men et par 20 år eller litt mindre. Og så, det finnes andre data som også interessant å se, og som man snakker ikke så ofte. I hvert fall her, det er sjelden jeg har hørt noen som snakker om de. Så det skal jeg gjøre nå. Så her er det en artikkel publisert i fjor fra forskjellige forskningsgrupper fra Harvard. Og de studerte over 35 000 kvinner fra 92 til 2008. Og de var interessert å studere type 2 diabetes, og så fiskinntak. Så den tabell, jeg skal forklare det som det betyr. Den her, det betyr at hvis man har en porsjon av fisk per uke, man øker risiko for å utvikle type 2 diabetes med 11%. Og så her har vi cirka, la vi si, 2 porsjoner fisk per uke, og det man ofte anbefaler. Da har vi en økt risiko av type 2 diabetes på 35%. 35. Og så hvis vi går litt videre med cirka 4 porsjoner, da er vi opp til nesten 50%. Det er veldig mye. Og så er det ikke bare en studie som viser det, men det er også andre. Her er det en som ble gjort i 2009, igjen fra flere grupper fra Harvard. Og de også studerte den fiskinntak og type 2 diabetes. Og de gjorde det egentlig de forventet det motsatt, skriver de i artiklet. Men de fant ikke det de forventet, og det er også derfor at vi driver på med forskning. De finner ingen bevis for at høy inntak av fisk og omega-3 reduserer risiko for type 2 diabetes. Så i stedet for viser de det motsatt. Så her var prosent av økning for risiko for type 2 diabetes litt mindre enn det jeg viste i den andre studien. Jeg tror det var cirka 20% eller litt høyere. Og så finnes det også andre typer studier her, som viser at fisk ikke nødvendigvis gir gunstig effekt. Så konklusjonen her, vi har sterk bevis på at POP-eksponering kan gi insulinresistens og andre metabolske sykdommer. Og alle mennesker, både voksne, barn og spedbarn, bør unngå å bli eksponert for popper. Og siste punkt er at innhold av popper i mat må reduseres. Så til slutt vil jeg takke mine samarbeidspartnere i utlandet som har støttet meg gjennom mange år. Både de i Frankrike og i Danmark. Og så vil jeg takke NFR for deres støtte og penger, finansiering som dere har gitt meg, og Universitetet i Bergen hvor jeg nå jobber. Takk for oppmerksomhet.